Vi skal nå gå gjennom ordklassen bestemmerord. Bestemmerord er ord som bestemmer et substantiv nærmere. Et annet ord for bestemmerord er determinativ. Til bestemmerordene regner vi eiendomsord, pekeord og mengdeord. Eiendomsord forteller hvem som eier en ting. Min katt, din motorsykkel og bilen hennes. Eiendomsordene kan vi sette opp i følgende skjema. Pekeord er til hjelp når vi skal peke ut noe eller noen. Til pekeordene hører blant annet denne, den, slik, sånn. En slik motorsykkel ønsker jeg meg. Denne blomsten lukter godt. De valgte den enkleste løsningen. Disse trærne ser ut som broccoli. Til mengdeordene regner vi alle ordene som angir et antall. Grunntallene angir et bestemt antall. 1, ei, 1, 2, 3, 4, og så videre. Andre mengdeord betegner et mer omtrentlig antall. Alle barna hopper tau. Noen liker å spille fotball. Ingen kunne gjort det bedre. Vi har i denne sekvensen sett på ordklassen bestemmerord.